Oi! Er den ny til jul, eller? Hæ? Er den ny til jul? Er den nye jula? Woohoo! Som det kalles. Hei! Hva er ikke du klar for supertrening? Nei, for kaldt. For kaldt? Herlighet, det ser ut som frys med der du står nå. Ja. Se her, sånn skal du klø på deg. Nei, fy søren, dette var mekaniker. Denne her skal jeg skifte olje på snart. Er du klar for oljeskift? Yep. Oi, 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 hva har vi her? Nei, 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 nei. Kan vi legge det her på YouTube da? Ja, det kan det. Var det koselig? Gleder du på Tony Kart? Ja. Åh, det blir fint. Det blir bra. Ja, hva gjør du? Er du klar til sesongen? Nei. Hva er du klar til? Du har lukk på. Er du nøye med da? Nei, fy søren altså. Jeg så på sånn her Miss USA i går. Det er inspirasjon. Ja, men nå er det oss der. Har lyst på go-kart, ja? Ja. Har du? Ja. Har du det? Kjempelyst? Ja, men da er det bare å be om å få.